Øving 1, oppgave 1b. Vi skal løse denne ligningen. Og det å løse denne ligningen her. Finne x. Og da skal vi finne x-en og prøve å isolere den for seg selv. Og det som er problemet her, det er litt brøkken. For det skal vi løse en ligning, så vi prøver å få bort brøkka, for brøkka er litt vanskelig, og dem ønsker vi å bli kvitt. Og det vi bruker oss av, det er lovlige operasjoner, nemlig at hvis vi har høyre side ganger venstre side, så hvis vi ganger med et eller annet på ene side, så må vi gange med tilsvarende på andre. Med andre ord, dersom vi bestemmer for å gange med et eller annet lureri på venstre sida, x pluss 1, x minus 1, da må jeg også gange med akkurat det samme på høyre sida. Da har jeg intet valg. Og la oss gjøre det da her nå, og jeg skal snart se hvorfor det er et hensiktsmessig valg. La meg bare skrive det her opp en gang til. Så da tar jeg og skriver sånn en strek, og så gange med x pluss 1, x minus 1 på en måte her, og det betyr når vi setter en strek sånn som dette, det er ikke en del av ligningen, men det er bare for å si at ok, det her er det jeg skal gange hele det dyret der med. Og da mener det her at jeg tar hele venstre sida og ganger den der og hele høyre sida. Da får jeg 4 delt på x pluss 1, og så må jeg gange med x pluss 1, x minus 1 pluss 2, som er ganger med hele greia der, det er x pluss 1, x minus 1, er lik. Da er vi ferdig med venstre sida, og så høyre sida. Da må man ganger med x pluss 1, x minus 1. Enig? Her står det selvfølgelig gange overalt. Og det står gange der, og det står gange der. Og når det står gange, selv om det er pluss internt, hva har vi lov til da når det står gange? Kansellere, ja. Bra. Kansellere, det betyr stryke. Og da ser vi at når det står x minus 1 der, den tar jo livet av den x minus 1 som står i toppetasjen. Kansellerer mot den som står i underetasjen. Og her har vi x pluss 1 gange x pluss 1 er i kjelleren, så da går den mot den. Og det som overlever da, det er jo bare 4-tallet og denne. Og det som overlever her er hele dyret, så her får vi ikke gjort noe. Og her er det 2x pluss 6. Hva som overlever mer da? Den karen der overlever. X pluss 1. Og nå ser vi hvorfor vi ganger med en der. Jo, vi ganger med en der for å bli kvitt av karene i kjelleren. Og det greide vi med å gjøre dette, for nå ser vi at nå er det ikke noen sånne brøkkuttrykk her. Nå er dette en vanlig ligning. Ja. Veldig godt spørsmål. La meg repetere så alle hører det. Hun spør spørsmålet, slik jeg oppfattet det i hvert fall, hvorfor har jeg en parentes der? Jo, for det hele 2x pluss 6 som må ganges med. Og her står liksom gangen utenfor brøkkstreken, og da mener vi at det er hele den brøkken som skal ganges. Og siden gangen står der, da trenger vi egentlig ikke noen parentes der, men det er ikke noe feil å gjøre det. Så vi ser at det vi mener med å gange høyre side, med et eller annet uttrykk, da må vi gange hele høyre side. Så vi kan gjerne sette en parentes rundt der i HS-en, eller parentes rundt her om du vil. Det er i hvert fall ikke feil.
Men her trenger vi det ikke, fordi at gange står foran hele brøkken, og da det hele brøkken som skal ganges med det. Men her da, når vi ikke har noe brøkk, fordi at den kansellerer, da må vi ha med den røde parentesen der, da har vi ikke noe valg lenger. For det fortsatt sånn at det her skal ganges med hele det dyret. For det det betyr her oppe også. Så vi kunne like gjerne ha skrevet en parentes der, men der må vi det ikke. Det her en vanlig ligning, for nå har vi fått vekk brøkken. Og da bare bruke hvilken metode, som en litt uoffisiell metode. Pilmetoden, altså vi tar den gangen den, og den gangen den, og så videre. Og regner ut, og får svaret x er lik, var det minus 3? Ja. Og den mellomregningen derifra til dit, den vil jeg at dere skal gjøre selv. For gjør ikke alt på tavla. Man har gjort noe av de kritiske steget på tavla, og hjulpet dere I gang. Det var løsningsvideoen for øving 1, oppgave 1b.